skolestart, en instruksjonsvideo. Sol, sommer og atter ferie. Her visker vi kremen av norsk ungdom som nyter en ettertraktet sommerferie. Hei, hvor det går! Teltene settes opp. Litt krøll må man regne med. Men er disse fantastiske unge individer klare for når virkelighetens harde skolebenk returnerer? Hvorledes ha en fenomenal skolestart på 1, 2, 3! La oss starte med et helt vanlig medlem i Natur og Ungdom. Vedkommende anvender sin telefonograf og lokallaget samles. Disse flittige unge mennesker setter straks i gang med sitt arbeide. Vi må ha en stand og et åpent møte. La oss ringe rektor. Rektor, hva er behaget? God dag, jeg ringer fra Natur og Ungdom. Vi ønsker å ha en stand samt et værelse til vår kampanje. Hva? Natur og Ungdom? På min skole? Det stemmer, og vi vil ha et skoleforedrag. Det er jo helt fantastisk! Altså ja! Og så fikk lokallaget vervet 9463 nye medlemmer og har vunnet alle saker. Planlegg skolestartskampanjen i dag! Hopp hvor det går!